til Bulgaria! Hjulene på bussen de går rundt og rundt, rundt og rundt, rundt og rundt. Og hjulene på bussen de går rundt og rundt, gjennom hele byen. Не те описва, не флирт, далеч отивам с теб, не гарантирам как се държа. Аз как да се опиша ти, сам не го ли виждаш ти, сам не го направи всичко това. Nå skal vi på delfinshow. Og så bada alle romerne der. Ja, men er det ikke noen som bruker det i hele tatt? Det er veldig gammelt, og nå er det blitt ødelagt, Salvador. Det var der i gamle dager. Fra mange tusen år siden. Så er det mange tusen år siden. Søppelbrenning! Er det bra eller dårlig for miljøet? Her putter man glass, og her putter man alt forskjellige ting. Og her putter man en kartong og papir. Og her er det plastikk og metall. Plastikk og metall. De synes at kildesortering er bra. Men hvorfor stinket det så mye i Romania? Fordi at det var alt for masse søppel rundt omkring. Nå er vi på miljøskolen i Varna. What's your name? Oh. Saving the energy and the water. It is the green roof. We want to do it. On the top of our school we will plant different types of plants that will save energy and it will be hot in the winter. Истина така е. Един тон рециклирана хартия спасява 17 дървета. Klassen hadde hatt konkurranse om å kaste mest mulig papir og lage nytt papir av det. Are a big problem because there is a lot of chemical pollution in the sea. And that's the problem. The pollution because there are many there are many factories and it's a big problem because it destroys everything. The life, it destroys all the life. Do you have any thoughts about tourism? Is tourism only positive for Varna, or is it some negative sides also? There is a lot of buildings on the beach and there is a little forest. People can There is build no recycling. Buildings just to make a profit out of it, but there's no point because too much hotels are built and there are just not enough tourists to come, and some buildings are just left in the middle of the project and it's pointless.
there's actually a law that says that there shouldn't be buildings that are further than 200 meters from the beach line, but they just build it on the beach line, which is actually cool. A couple of years ago, there weren't that many hotels. Actually, some of them were building and stuff, and we were going for a street which was the outside of it. Now the street is in the middle of the resort, so for a couple of years there are like, I don't know, 1,000 hotels built in a couple of years. And I don't think we can, our entire country can be gathered in this resort. So why? That's the question. Why? You can see trash everywhere, like papers, diapers. You can see them anywhere, which is kind of a big problem. Retards, I think thought that they should build a mall in the middle of our sea garden. In Varna, the best thing is that there is a sea and a lot of people. You can contact with them, and it's a pretty city for me. But the bad things are that there is a lot of traffic. Some bad people don't understand the beautiful city and the pollution, the sea, and the beautiful places here. This is the bad of this, and they don't understand this. Da vi inne i dette merkelige habitat av hvite plastikkduker og plastikksenger, hvor de rosa-oransje nebbedyrene ligger og hviler etter fortært en mengde kilo kjøtt. Det er merkelig hvordan de ofte reiser seg og stirrer ut mot havet. Ingen vet hvorfor de kommer hit hver juli og august. Men det kan virke som om det er noe de er på jakt etter. En slags indre søken. Hei, jeg heter Arne Wetzler og er pensjonist, men har 50 år som Elvis fanklubleder. Og nå er vi i Bulgaria for 6. år på rad, og det er helt super der. Hyggelige folk og god mat. Det holder det. Ja, det gjør det. Vi er på en strand som er bare for rike. Og så spiser de delfiner og sånt. Og så vil jeg ha det for seg selv. Fikk ikke lov til å sitte der nede, vi måtte betale, var det sånn? Masse penger. Ja, det var bare for de rike. My name is Salvador. Salvador? Salvador. Salvador. Oh, nice name. Yeah. Nice to meet you. Hungry? Nå er turen over, og vi har tatt masse tog. Vi har hatt det kjempegøy og vært i mange land, og vi har fått nye venner, og alle barn burde reise med tog. Og nå skal vi tilbake til Norge. Ha det bra, Bulgaria!